Vi har sett fra en bjerke, og i den tredje avdelingen, G. Flåten, så sender du ut din fine treåring, nummer 4, Jærlaprinsen, som kommer med 3 seire på de siste 4 startene. Hva synes du om utviklingen på den da? Ja, den har vært kjempefin, og den har jo vært bra hele sesongen egentlig, så ja, vi har vært veldig fornøyd. Hva synes du om oppgaven nå fra spor 4 her? Ja, den jo spennende, han jo bra, normalt bra fra start. Jeg har ikke helt lest så mye om konkurrentene, hva de kan og sånn, men jeg håper og tror at jeg kanskje kan kjøre meg til tet, og da vil jeg prøve å kjøre der denne gangen her. Du var ute på en sprintdistanse til sist, var det for å få litt mer fart i beina på den? Ja, det var grunnlaget som passet veldig fint, og klosskogen, så vi hadde veldig lyst til det. Og, men han gikk jo fantastisk bra på Momarken på 2-1, og fra tet da, og veldig pigg da, det er eneste gangen jeg har kjørt den i tet, så tanken er at han skal gå der denne gangen, og håper at det kan bli samme oppskrift. Er tanken også at han kommer til å levere sin beste prestasjon hittils i karrieren nå på lørdag? Ja, det tror jeg egentlig han kan gjøre. Han er fantastisk hjemme, og han har egentlig aldri gått noe særlig i tommene, men det har han begynt med nå den siste tida før Momarken løpet, synes jeg, og blitt bedre og bedre. Så jeg tror kanskje varmen plager han litt i sommer, så han er litt hingstet og sånn, så jeg føler han blir bedre nå.